Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på de politiske ideologiene som oppsto i kjølvannet av den franske revolusjon, opplysningstid og for så vidt også den industrielle revolusjon. Kompetansemålet er å gjøre rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. De politiske ideologiene som er sentrale er konservatisme, liberalisme og sosialisme. Liberalisme bygger på kjerneverdien frihet, konservatisme på kjerneverdien bevare, mens for sosialistene så var likhet og rettferdighet det de ønsket å oppnå i samfunnet. Liberalismen, og da spesielt borgerskapet, de var jo opptatt av den politiske og økonomiske friheten som de hadde kjempet fram gjennom revolusjonene. De konservative, og spesielt da adelen, de ville jo bekjempe de store endringene, og de gjorde alt for å gjenvinne sin tradisjonelle posisjon som altså i overklassen da, og rundt kongen. Etter hvert som industrialiseringen og kan si fabrikkene oppstår, så kommer det til slutt en, kan si, en ny arbeiderklasse. Og de ønsker jo da å kan si, endre de betingelsene samfunnet er bygd opp om, og kjemper da for at arbeiderklassen skal få kan si, mer rettferdig fordeling i samfunnet. Hvis vi ser spesielt på liberalisme som ideologi, så det gjelder vi gjerne i politisk, økonomisk, og etter hvert så oppstår da det vi kaller sosialliberalisme. Og liberalisme, det er da, som sagt, frihet for individene og i økonomisk sammenheng, altså et fritt marked. Hvis vi ser først på det politiske, så er det da på en måte enkeltindividene som har kjempet fram og kjemper for da likhet for loven, ytringsfrihet, at styreformene er basert på folkesuverenitet, fordi at makten skal utgå fra folket. Og den konkrete styreformen er da enten et konstitusjonelt monarki, hvor kongen må dele makten, eller en republikk. Og det skal forankres i en grunnlov, og den skal ha maktbalanse, og det skal være maktfordeling i den styreformen som man velger. Hvis vi ser på den økonomiske siden, så er det da, så ønsker jeg på en svak stat. Og det blir gjerne kalt nattvekterstaten. Og det handler jo om å kvitte seg med si, merkantilisme. Og hvordan da kongen og adelen og privilegiesamfunnet da på en måte blandet seg inn i økonomien. Det de så på som statens oppgave var å opprettholde lov og orden, som politi og domstoler og et forsvar. Og ellers så skulle staten forvalte kan si, de demokratiske institusjonene som denne maktfordelingen da krevde. Når det gjelder markedet, så skulle det være fritt, og det skulle styres av konkurranse. Og markedet skulle styre seg selv gjennom tilbud og etterspørsel, og det de kalte den usynlige hånd. Altså at markedet regulerer seg selv. Utover på 1800-tallet så får vi da sosialliberalisme. Og det var fordi at denne liberalismen og den endte jo for så vidt i en type kapitalisme når det gjelder da økonomi. Og det skapte store forskjeller i samfunnet, i denne konkurransen, både vinnere og tapere. Og derfor så
si, sosialliberalistene, da, at de måtte kanskje bruke staten mer aktivt for å bøte på de verste tilfellene av fattigdom, nød og elendighet som oppsto i denne konkurransen. Hvis vi ser spesielt på konservatisme, så er da konservatismen, da, det bygger på tanken om at raske endringer av samfunnet ikke nødvendigvis er et gode og lett kan føre til kaos. Og at det var mer tiltro da, til kan si, tradisjonelle, naturlige autoriteter som samfunnet eller historien har på en måte frembrakt som en kirke og kongemakt, enn det som liberalistene ønsker, altså enkeltmenneskets frihet og medbestemmelse. En som er kjent, er da Edmund Burke, som gjør sine analyser da, av når terroren i Frankrike, altså under revolusjonen, er på sitt verste. Og ser jo da hva som skjer når styreformer blir endra over natta. Det de ønsker er for så vidt å bevare samfunnet, og man ønsker da gradvise endringer. Historien har frembrakt på en måte samfunnet slik det er, gjennom en evolusjon hvor alle hadde sin naturlige plass i dette hierarkiet. De så samfunnet som en type organisme, og at mennesker ikke var like, men heller ulike. Og hvordan da ulik arbeidsfordeling og klasseskillene og økonomisk ulikhet var både nødvendig og naturlig. Og derfor så var jo det å endre dette her direkte meningsløst og en trussel mot da samfunnsordenen. Ved å vise da til den franske revolusjonen og eksempelet der. Og makten, den skulle utgå fra menn med eiendom og personlig uavhengighet. Og her ligger det litt i kortene. Altså det er jo adelskapets politikk som de ønsker skal føres, da. Nå skal vi se på sosialismen. Og ulike, kan si, varianter av sosialisme. Utgangspunktet for sosialismen er da å altså skape likhet i samfunnet og rettferdighet i samfunnet. Og kjerneverdien er jo det. Men som en sånn hovedregel og sånn generelt for sosialister, så er jo da det at fellesskapet er det viktigste. De ønsker da at staten skal eie fabrikker, altså det vi kaller statlig eiendomsrett. Det skulle føres en planøkonomisk politikk, og gjennom dette skulle man få da utjevning av forskjellene i samfunnet. Hvis dere ser spesielt på marxisme, da, så er jo den fundert på Karl Marx, som i 1848 oppfordret arbeidere i alle land, foren eder. Han har en, så kan si, en kritisk og kan si, vitenskapelig tilnærming til samfunnet på 1850-60-tallet, og kommer fram til at det er økonomien som styrer utviklingen, men at det er alltid en utbytting av en klasse overfor en annen, og det tvinger fram en revolusjon. For å komme videre så må det skje, ifølge Karl Marx, en revolusjon. Og under revolusjonen så må man ha det som man kaller proletariatets diktatur. Og det er et arbeiderdiktatur hvor enkelte kan si, revolusjonære leder massene gjennom revolusjonen. En annen retning av kan si, sosialisme er da anarkisme. De har også kan si, kjerneelementet frihet ved siden av likhet. Og de var veldig skeptisk til Karl Marx' oppfordring til å innføre proletariatets diktatur, fordi de mente at det hadde ingen hensikt å innføre, kan si, altså styrte én
undertrykkende stat og innføre en ny igjen som de så på dette her da. Det som for så vidt er det mest fremtredende i samfunnet, i hvert fall i Vesteuropa, er jo det vi kaller sosialdemokratiet. Og sosialdemokraterne, de ønsket jo for så vidt da å få likhet og rettferdighet i samfunnet, men det kunne skje gjennom det etablerte, hva skal vi kalle det, borgerlige demokratiet. Fordi arbeiderklassen var i flertall, og målet for sosialdemokraterne i den første fasen var jo da å få stemmerett til alle. Og de innser at markedet må være med, sånn at man får en, det man ønsker, da, er en blandingsøkonomi med planøkonomi på de viktigste områdene i samfunnet, som skole, helse, altså en del offentlige virksomheter, men at man også har et markedssystem, og sammen så blir det da blandingsøkonomi. Liberalisme er en politisk filosofi basert på frihet og likhet. Den vokste frem og ble populær i opplysningstiden, og søkte og skulle erstatte religiøst basert enevelde, adelens arverett og privilegier, med representativt demokrati i lov og rett. Disse ideene var med å forme både den amerikanske og franske konstitusjonen og menneskerettighetene. Sosialliberalisme er en avart av liberalisme som omfavner markedsøkonomi og personlig frihet, men anser i tillegg staten å ha en viktig kontrollerende rolle av økonomien og i spørsmål knyttet til helse, fattigdom, velferd og utdannelse. Sosialisme. Sosialisme er et økonomisk og sosialt system basert på kollektiv styring, eierskap og kontroll med produksjonsmidlene. Ideene bak politisk sosialisme oppsto på 1800-tallet som følge av de sosiale problemene assosiert med kapitalismen og den voksende arbeiderklassen. Ideer om statlig felleseie har imidlertid eksistert siden antikken. Sosialisme kommer i to hovedformer, planøkonomi og blandingsøkonomi. I en planøkonomi tar staten alle beslutninger om produksjon, priser og lønn. I en blandingsøkonomi legger staten rammer for den private kapitalen, slik at byrder og goder blir fordelt uten å skape for store økonomiske og sosiale forskjeller. Samtidig som en viss konkurranse skal gi effektiv produksjon og et variert tilbud av varer og tjenester. Sammen med demokratisk folkestyre kalles dette sosialdemokrati, slik vi har i Norge i dag. Marxisme og kommunisme er avarter av sosialisme basert på planøkonomi, basert på Karl Marx sine ideer rundt klassekamp i verket Det kommunistiske manifest. I marxismen skulle arbeiderklassen ta kontroll med samfunnets verdier og produksjonsmidlene og forvalte disse i fellesskap. Ifølge Marx kunne dette bare skje ved væpnet revolusjon og gjennom en periode med proletariatets diktatur. Under denne fasen skulle arbeiderne bestemme hvordan samfunnets verdier kunne føres tilbake til fellesskapet. Når dette var gjort, kunne diktaturet opphøre, og det kunne etableres et klasseløst kommunistisk samfunn. Konservatisme kommer av begrepet conservare og bevare. Oppstod etter den franske revolusjonen og utryggheten og lidelsene som oppstod i kjølvannet av denne. Konservatismen er et forsvar for å bevare systemer som hadde lange tradisjoner. Under konservatismen finner man tradisjonalisme, som forfekter sakte, kontrollerte endringer, slik at ting skal tilpasse seg underveis. Evolusjon i stedet for revolusjon. En avart av konservatismen er sosialdarwinismen, ideen om at noen grupper har bedre evne til å tilpasse seg endringer, og at dette gir ulikheter i økonomi og status. De gruppene som ikke lykkes med hensyn til økonomi og status, blir sett på som mindreverdige. Nasjonalisme. En annen side ved konservatismen er nasjonalismen. Ideen om at mennesker har behov for å tilhøre et fellesskap,
og å bli beskyttet mot politisk dominans fra andre folkegrupper. At et slikt nasjonalt fellesskap kan defineres av felles geografisk område, felles språk, lover og kultur. Nasjonalismen vokste frem som et ønske om å verne om menneskerettighetene etter den franske revolusjonen. Ideen om nasjonalisme var imidlertid også kjernen i den tyske nasjonalsosialismen. Fascisme. Fascisme, derunder nazisme, er ideologier som vokste frem i mellomkrigstiden og har som fellestrekk ønske om sterk statlig styring, vold som politisk middel og konservative verdier. Rasetenkning er også fremtredende i de fascistiske ideologiene, sammen med nasjonalisme. Ideene bak fascismen er hentet fra både høyre- og venstresiden i politikken. På den ene siden forfekter fascismen en sterk stat som styrer økonomien, på den annen side var også den private eiendomsretten sett på som viktig. Feminisme. Kvinners rettigheter og rolle har variert i de ulike politiske ideologiene. Liberalismen og sosialismen la grunnlaget for at kvinnens rolle i samfunnet ble styrket. Innen konservatismen, og ikke minst fascismen, så kvinnens plass til å være i hjemmet. Feminismen har sin bakgrunn i bevegelser på slutten av 1800-tallet som krevde større rettigheter for kvinnen i samfunnet, og bygger på en oppfatning om at kjønn påvirker den sosiale og økonomiske stillingen et menneske har i samfunnet. I 1913 fikk kvinner allmenn stemmerett i Norge som et av de første landene i Europa. Til slutt så vil jeg at dere skal oppsummere ideologiene. Og hvis dere ser til venstre, på venstre kolonne, så har du da synet på kjerneverdi, enkeltindivider, fellesskapet, statens rolle, økonomi, demokrati, strategier og mål. Og så ser dere hvordan da konservative, liberale, marxister og sosialdemokrater, hvordan de forholder seg til disse her.